Altså, hvis jeg nå... Det har gått da! Nå må du faen meg lære å stå på meg! Faen, lære meg det, for faen! Helst ikke det, da. Vi er på et av Norges høyeste fjell! Du kan holde på sånn! Ja, men de svarte... Jeg skjønner ikke de er sklei plutselig. Du kunne slå tennene dine og... Jeg er full av... Skitt, jeg. Ja, men jeg skal ikke så full i... Står du der, da?